Da er jula i gang. Da skal vi kjøre full kropp med strikk. Er dere klare? Yes! Da kjører vi 10 knebøy. Pass på, press knærne godt ut. Strikken vil gjøre det sånn at knærne vil presses innover. Så det er en veldig fin øvelse for å stabilisere styrke. Og her kan du også variere med tyngdestrikk, eventuelt kjøre ekstra vekt foran. Neste øvelse er hip thrust. Da kan du bruke en sofa, et bord, en stol. Så passer du på å sette skulderbladene ut på tuppen av stolen. Og her skal vi jobbe med bakside, lår og rumpe. Og her er det også viktig at dere ikke henter bevegelsen i ryggraden, men at dere tilter bekkene og strammer rumpa, så dere får en vannrett linje på toppen. Neste øvelse, fin for bakside skulder. Da fester du strikken rundt håndleddene. Sett skuldrene godt på plass, 90 grader, og press armene ut. Rolig og kontrollert. Her skal du kjøre 15-20 reps. Dette svir godt. Her kan du også variere styrkegraden ved å ha strikken eventuelt på albuen eller nærmere brystet. Da vil det også bli enklere. Sittende roing, det kan du også gjøre selvfølgelig med to armer. Bare feste strikken rundt begge føttene. Den er veldig sånn tøylig, den strikken der. Sette skuldrene godt på plass, ta et overhåndsgrep. Og skvise skulderbeinene godt sammen på vei tilbake. Og da kan dere også tenke at dere skal skvise en blyant mellom skulderbladene deres. Hold skuldrene lavt og brystet godt fram. Fester du strikken rundt håndleddene, armene skal rett under skulderen. Og gå såpass langt ut med hendene at du kjenner at du vil stå litt i spenn. Og så kjører vi push-up. Og for de som er sånn ordentlig hardcore, kan du også kjøre opp, og så kan du ta ene hånden ut til siden, og så tilbake. Eller framover og bevege rett og slett den der, ja. Bra. Eller bare kjøre vanlig push-up. Her kan du også selvfølgelig kjøre push-up på knær. Da kjører dere 10 stykker av det. Det er tungt også selv på knærne. Ok, det her var dag 2. Og denne runden kan man kjøre 3-4 ganger. Med cirka en minut pause imellom. Så har ni fått en helkroppsøkt.